Here we go. Yes. Han kjører fangen. Fangen som vant. Har ikke Stone Vessel noen sick off-brand characters da, annet enn Akira? Ja, han kjørte Akira I stad, men det gikk ikke så bra. Så nå det rett på Akari. Jeg fikk ikke med meg. Det Akira, Chun-Li og Karin. Det en annen karakter. Her har vi ordentlige Stone Vessel, som vi kjent for. Let's go, original, original gangster Stone Vessel. Tournament Demon Stone Vessel. VT2 Stone Vessel. Careful. Den skummel. Passe på, vi bør egentlig strappe ned bordet, så vi kan ja, ja, ja. Kan Goldenheimer det her, da? Så roer ut av det. Starte eksplosivt! Back with a shoe! Geni! My guy tekker. Ja, delays. Ja, nice check der av Goldenheimer. Får jump in there for free. Den nice, pluss 1. Nice check der. Verste som skjer en trade etter klærne. Når du har en 3-framer. Sweet! Setter opp mixen. V-shiften var bra der. Fangspiller du bitcher over at... Før så måtte du holde den der. Før ja, fangspiller du bitcher over at V-shiften destroyer fang, så... Ja, men det faktisk litt tilfelle da. Så det... Jeg skjønner den der. Åh, det ikke... Nedlastningen! Round win! Hæ? Vi har fikset det, så det... Det står losers og winners. Det står det. Åh, ja, men det står ikke hvem som losers. Ja, men det riktig. Det riktig. Beiter ut DP'en! Der. Sånn ja. Første DP'en for dagen, og den beites av Goldenheimer. Den skummel, ass. Front! In the front! Plukker nesten opp! Så ganske mange DP'er fra deg, ja, det ble en del. Nice! Beiter ut V-skiften. Jeg spilte ikke så bra I dag. Han det. Blir det stun? Han stun. Ut av middag på begge, tror jeg. Midscreen! Instant overhead! Watch your toes and your head. Never mind. Han ute av situasjonen. Det ikke et prosjektil nå. Jabben sjekker alt. Hendene til Karin skinner. Hun ser etter en parry her. Ja, kan ikke parry poison dessverre. Jeg lukter skulder. Kommer seg inn. Hva det? Oi! Han god på det der, ass. Overhead! Let's go! Den I samlet. Nice comeback, nice comeback. Plus 1, Stone Vessel. Mega cursed. Ja, det her cursed low-high mix-up. Jeg blokket den ene overheaden, det var deilig. Men, reset, du. Alright. Ja, du må passe beinet for å gå tilbake på grunn av proximity garden der. Så det utnytter fangs veldig ofte. Nice V-skill. Vi fortsatt troppet av hjelpen. Det vært det, ja, men bygger så mye V-bar. Tykker etter den der, det Goldenheimer støpp. Det stønn? Det. Der tror jeg det, faktisk. Det ganske død. Nye combos og greier. Ok. Den var ikke optimal. What? Døde. Slenger ut sier giftet her. Han dodger faktisk. Karin bra. Big combos! Ja, nice throw der. Set reset der. Stønn nice V-skill. Hver gang den V-skillen treffer deg, så gjør det vondt, ass, fordi du ser V-ballen bare. Men spørsmålet får aktivert I det hele tatt. Du har aktivert det. Ingen der. Stønn så special. Can't do it! Don't do it! Fy faen! Han var akkurat utenfor range. Strike immune I hjørnet, eller hele banen egentlig. Ja, det var lurt å gå for EX-commanders der. Det legenden Goldenheimer det står der, og NAV Stone Vessel. Oi! Det står det. NAV Stone Vessel, legenden Goldenheimer. Amen. Det må jeg få bort med. Resetten igjen. Inn I hjørnet. No punish on the whip. Stone Vessel kapt. Har han I hjørnet her, det farlig. Minus 2. Stomnes prøver å gjøre alt av situasjonen når han først har Goldenheimer I hjørnet her. Ja. Han klarer å komme seg ut. Han har tatt ganske mye damage for det. Da han ute, vet du. De nesten even nå. Out. Nice sweep. Sweep activate livsfarlig. Får pushe han nesten I hjørnet. Ingen punish. Han redd for V-trigger. Selvfølgelig ikke. Det sant det. Faen, det sant. The God Mix. Jeg hadde blitt truffet det. Han bruker det! Han bruker det! Det det som så effektivt! That's the mix! That's the mix! Han ikke alltid unga. Det tingen. Det var ganske unga å trykke etter minus 6, da. Jo da, men... You know. Han vet.
Ja. Legenden. We don't question the legend. Minus 2. Ingen punish? Nei, jeg kan ikke punish i det. Åh, nesten. Åh, nice mix fra Goldheimer. Yes. Ja, vi inne. Prøver å gå ut. Får ikke lov til det. Catcher faktisk med den. Nice. Ja, men nesten var litt bra. Hadde chargen der faktisk. Det var imponerende. Nesten. Han sparer bar! Go low. Han sparer seg. Takk, kul, jeg vet. Bare, ja, alt du trenger i en tournament-setting er egentlig kuli som sier «Brut bar!» Å gud, hvor mange ganger jeg har sagt det til Vanir, ass. Å, kuli har sagt det til meg sikkert 3 millioner ganger, ass. There we go! Whiffer jumping! Det er det det handler om. Jeg ble bedre av det. There we go. Nice block! Dashen i blokk. Prøver seg på den! Den er farlig! We out here, Angry Birds! Er dette Street Fighter, eller er det for meg Enemy Fighter? Light Simulator. Angry Birds, right here. Sweep, raw sweep. Stommelsen må få noe stort nå. Knockdown har lett etter. Nice block fra Godot. Ja! Han gjorde det! Han trykket! Der måtte han gjøre det. Eller måtte han, da. Parry! Åh! Stå med sånn vet! Ah, Tekken! Ikke gjør det! Enough! Ikke gjør det! Don't do it! Åh! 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 Prøver å få tilbake kontrollen her nå! Åh! Åh! Come on! Åh! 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 Damn! Shit! Stone Vessel! Ok, er det reset vi går mot her nå? Litt farlig! Han bruker V-Trigger 2 og får det til å funke, ass. Tror ikke jeg har lov å røyke crack innerst? Ja, det... Crackpipen er ute for å si sånn. Det kommer der. Faen, V-Trigger 2 er flytende crack, ass. Mix. Men Stormestad hadde riktig read på hver eneste interesse. Ja, det er faktisk sant. Den ene gangen han trykket, så kom parryen. Og det er den første parryen han har brukt også. Ja. Så Goldenheimer kom med dashen og throw i stedet for, men Stormestad var klar for det. Traden er verdt det 100%, så Goldenheimer blir frustrert her. Er det død? Nei, det kan ikke være død enda. Men det er Yes for Game. Den der er fair. Du kan ikke gjøre en dritt med noen du blokker den en gang. Men, kun Cammy CA, liksom, hvis jeg har den. Mental stacken er også fylt opp. Ja, den er... Deck, bar, Stormes har skikkelig momentum nå. Klarer han å konvertere dette til noe reset? Castle alt inn i shoulder. Nice. Det er livet, ass. Golden Eye Mission 2 til å spille nå. Ja. Utnytter ganske bra. Klar over at den er pluss 1. Men Stormes kommer seg relativt uskadet ut fra det, og han har blitt masse V-bar også. Mixes! The day one! Overhead! Vi trekker den. Stål med oss og V-trigger. Goldmanger er farlig nærmest stønn her. Han kommer! Train for strike! Oh my god! Det var bare V-triggeren som skulle til for å resette her. Vi får vel se da hva Mr. Goldenheimer gjør. Da får vi resetten i bracket her. Men Jesus Christ, han vil at man... Ja. Det er salt. Det er salt, men det er forståelig. Goldheimer er mad. Det der er prime stone vessel. Det her er ordentlig. Det er det samme som han mener som er vondt i capsen. Han pleier å ta opp mot, fordi jeg overtenker 50-50 på han som klemmer meg, ikke sant? Ja, men da må du... Det her er beste øvelsen mot overtenke 50-50s. Ja. Da var det reset nå, ikke sant? Det er reset. It's all evened up. Ny efter, ny efter. Ok, character switch. Oh shit, all row. Det er shit, nå må vi tilbake til basics her. Det... Great! Reset, character switch. Helt nytt game, egentlig. Stormes la vel bytta tilbake til... Alright. Here we go! Nice! Ja, Stormes la bytta tilbake til VT1. Ja, skal ta litt mer... Åh, det pick up! Nesten pick up. Det skal kunne kombo etter det der, right? Ja, du får kombo. Jeg tror forward melee punch funker bedre. Bare space up. Nei, da, du får fulle komikere. Nice tech der av Goldheimer. Han sjekker ikke den overrunnen her, ass. Den er vrien. Åh, her blir det stønn her. Yes, minus... Det var en pen offensiv viewers, egentlig. Ja. Fikk counter hit på skulderen, men ingen... Goldheimer kjemper hardt ut av dette hjørnet her, ass. Åh, minus 2. Åh, shit.
Åh, står med sånn trykk i den. Se på den. Åh, oh my god. Åh, nei. No fear. Nice, nice, nice. Følelser på en gang. Det følelser ut og går. Her liker vi. Det FGC primetime, gutta. Mixen tar sin fysiske toll. No punish. Nei, no punish der, men får en shoulder for... Åh, beater! Den rakk faktisk fram med medium DPN der, det var overraskende. Åh, oh, punish! Oh, nei! Ingen punish! Han spacet for langt under. Her skjer det mye rart, og her skjer det mye rart. Nå er det... Jeg vet ikke at plassen er minus 7. 7, ja. Nei, det mer enn det, ikke det? Nei. Jeg liker Beerversen til ståelse der, han har lyst til å holde pressure oppe. Hold han i hjørnet. Skjønner det mot Oro. Åh! Oh, don't whiff, bro! Det er stort. Den er viktig. Rett igjennom. Forward dash EX. Ja, bruker alle tre barsa. Tre bar kombo. Åh, ingen vet ikke. Ingen spenner. Like virusen. Der var den der cross-up-situasjonen som... Hva gjør vi her? Åh, bra fra Stormvesen. Stormvesen gir opp alt hjørnet. Det var ikke noen flere steiner der. Han hadde vært der. Åh, risky double jump. Oh my god, one hit. Åh, med reset til den. 1-1. Alright. Da er det viktig for the flow of the game her nå, hvem som tar første runden. Double jumpet der betalte seg ikke, ass. Ja. Åh, han er klart. Reagerer. Det er bra, den er farlig. Enda en overhead. Goldheimer må reagere på disse. Ja, nei. Get off me, bro. Åh! Nei, jeg kan ikke råd til TV-skill her. Åh, blokk! For en blokk! Damn! Vi beper høyre og venstre. Her er det. Følelser! Her står vi så lastet han i gang med nå. Oi, oi, oi. Pick-up-en. Damage. Dropper kongoen. Åh, nice throw. Veldig viktig. Hva har han nå? Ikke throw en fireball. Eller gjør det. Står vi så kan fortsatt bygge V-trigger med en V-skill her. Ja, han kan det. Prøver å chase ned. Goldheimer tør ikke å bruke V-skill her. Nei, det forstår jeg veldig godt. Ja, han har veldig limited defensive options nå også. Det er farlig! Oh my god! Nei! Det var punishen, der satt den. Der var den. Denne gangen kom den. Ja. Ja, det er på reset. Men vi har allerede... Vi skulle dra av inn siden det ble reset. Ja, det er sånn. Det er det som egentlig er riktig. Begge skal være... Jeg kan gjøre det. Så dem av, og bare begge er lyset. Og så dem av. Da ser vi Goldheimer gjør det ganske bra. Sånn, ikke sant? Alright. Blir det noen stun? Noen stun denne gangen. Kommer bak fireballen, tar en ekstra dash. Åh, det er ikke stun hans fireball. Det er ikke lov. Ja, det er mix-up 50-50 right there. Fjerner vi den der midt i greia glanningen her. Ok. Der, nå ser vi litt bedre. Ok. Åh, nei, du har ikke lov! Stormvessel er fortsatt klar! Ikke lov! Stormvessel har tatt... Kanskje V-skill 2 er det mye for Oro i denne matchupen der? Ja, kan få bruk for Hulk og Oro. Ja, den er litt fæl. Åh, nei, no overhead! Åh, damage! Åh, fy faen, den svir! Au! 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 Ene V-skillen her. Åh! Ikke throw heller! Ekstra juicy reset. Åh, what's the guess? Åh, Shimmy! Ja da! Shimmyen sitter! Slam, slam, slam! Var det en liten teabag? Alright, 1-1. Goldheimer fighter tilbake. Jeg liker det. Yes. The story continues. Er det første setet da? Nei, det er det ikke. Nei, han tok en set i andre. Ja. Gamer holdt det på. Riktig. Ok. Blir truffet av... Han blir whiff-punished av overheaden til Karin. Det er ikke ofte man ser. Nei. Prøver å stikke ut medium-punchen for å catche raw dashes. Her kommer fingeren. Smell my fingers, sier Oro. Åh, counter it confirm nesten! No cancel. Minus 6, men kan ikke gjøre noe på den rangeen der. Nei, jeg tror ikke den er like min. Nå har du kun cancel den. Åh! Jeg liker de her knappetrykka fra stålnesten her for å distrahere. Åh, triple dash! What the hell? Hvordan klapp det over der? Jeg synes stålnesten er veldig rolig her nå. Ja, den holder seg rolig, men jeg får det anti-hears der på de der... Åh, nice, vet jeg ikke vet. Full mix her. Prøv å baite etter han. Mye double jumps fra Goldheimer som prøver å... Ja, bare venter ut V-triggeren. Prøv å vente ut V-triggeren. Åh, den der kan betale seg. Åh, det var sikkert. Er det...
Det her han ikke død. Han ikke død. Nei, nei, nei. Åh, oh, nå han død! Han død! Han død! Nå han død. Damn. Bruker du alle tre barna da? Kunne ha gjort en EX. På å sparte seg for barn, men you know, tournament, da det bare take the win. Dirty reset, ass. Take the dub. Fight. Yes. Aha, get hit. Dekke tråden på nye Oro-tekken, Tatsun drar deg inn. Ja, den fæl, ass. Den setter en reset-situasjon. Reset-situasjon med plus frames. Jep. Den ille. Åh, jeg reagerer her, gutta. Overhead block is no punish! Åh, åh nei! Nei, hva skjedde? That hurts! Han gjorde fire, han gjorde standing heavy frame system. Sånn som bruker en bar her, kunne ha gjort super. Kunne ha aktivert V-trigger, den er medium punchen også. Åh, oh, oh. Sweep activate, ja. Den var fair. Yeah. Den var fair. Hadde vært en jævlig god situasjon etterpå der også. Ja. Crush counter knocked out med en million plus freaks. Ja. Åh, oh, oh, ikke langt nok! Bra space av fra Goldmimer. Og for reset igjen, men... Ja, det shit punish! Ingen punish, ingen full punish. Ingen full, nei. Men han fikk en liten en. Han gjorde det. Åh, oh, nice hunt here. Punish? Ja, det var punish. Okay. Antares fra begge sider her? Ja, nå sitter Antares her plutselig. Åh, oh. Oh, nei! Åh, okay. Shit. Hva er det? Karin setups? Inn i hjørnet. Nah, man! Get off me! Delay eight step. Nei, man! Sweep, egentlig! Hva er mixen? Yeah! Yeah. Charge heavy punch! Hva er det? Åh, ja. Ja, ja, for heavy punchen på siste der. Ja, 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 jeg regner med det. Alright. Liker han, liker han. Rett inn i third game, fourth game. Dette er match game for Goldhammer. Faktisk, han har tatt det tilbake her. Mhm. Åh! Åh! Ja, den en lang grunn. Og mye screen space, da. Ja, holder han på plass med fireballen. Nice sweep. Og prøvde seg på en... Åh, Goldhammer. Det der var jo en Mac Hostile special. Var en ambisjøs... Crush counter sweep, backdash, forward jump. Åh, åh, det svir! Det optimal! Sjekk den her, gutta sier! Sjekk den her, gutta sier! Goldmimer og lander en fet combo! Det er sykt! Oi, oi, oi! Ikke optimal damage, men det er optimal style! Stone Lesson må gjøre noe med de her dobbelt opp, ass! Emotional damage, bro! Det er emotional damage! Nice throw, nice throw! Jeg kan respekte... Åh, nei! Mega mistake fra Goldmimer her! Svak damage! Sjekker ikke! Blir overhead av det! Åh, det er det! Yep. Åh, se på den Ice Goldmimer og taper ja. Runden! Oh, vi så nice. Komboen, og vi så det der. Fin spital, altså. Oi! Neutral jump over it. Let's go. Ja, der kommer den. Nå er det inn i hodet. Tilbake i føresetet. Dropper hit på Mindraven. Ja, hoppet må stun i hvert fall. Goldmimer waker up buttons. Det er modig, modig. Ja. Og Karin, ja, det er modig. Nesten baiter den, men ingen punish. Nice back jump, medium punch, target comboen. Goldhammer kommer inn i catcha. Åh, reset. Reset, faktisk. Er litt bonus damage. Litt. Den tar vi. Åh, nice. Vi skifter bare den 50-50. Åh, der var en gang han kommer seg unna. Nice quick punish. Det skal være det. Åh, dropp! Det ordner seg. Drop in i plus frames, baby. Det ordner seg for gode gutter, vet du. Det er SFM. Hvis man skal beskrive yep. SFM i en interaction, er det der. Altså, droppe komboen og fortsatt være pluss på wake-up. Fy faen, ass. Final game. Final round. Det er ikke helt ennå. Nei, snart. Number one perpetrator der er Gil, ass. Min rappel i karakter, ass. Kom whiffe så mange tackles og fortsatt være pluss. Baba, hva faen? Hvorfor er du pluss? 100% whiffe tackle i trinne, altså. De er ikke gnien på Barca her, nei. Nei, det skal jeg love deg, angrepsspillet. Nedfryst. Det er nedfryst. Nei, nå. Nice vi bekrefter... Inn i hjørnet. Ja da, ja da. Plus 3. Masse plus frames her. Ser jeg stående som de ikke har lyst til å blokke den her. Versus the heavies her. Kunne fått en bedre her. Nice block! En optimal punish da. Nei, han dropper resetten. Nei! Oh my god! Å faen! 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 Ja,
man må aldri, aldri i V-reverse V-trigger activation på den spacingen der. Oro! Man må være inne i ansiktet ditt for at du skal kunne vise. Åh! Oh, nice. Damn! Sick pick-up, sick pick-up. For en inter-anter. Ja, den minus masse! Åh, ingen Nei, den ikke det lenger. Nei, her nå. Den buffa. Kneet ikke like minus lenger. Mye lettere å spise. Det var nok sick. Fyre det, ja. Åh, oh, ah, vi reagerer, vi klar. Åh, nice meaty fra Stormersvær. Ja, kjøttepe. Åh, oh, the kills. Trap! Whiff in i pluss. Åh, yes, oh my god, final round. Ok, hvem har baller av stål? Siste game, siste. Hvem har baller av stål? Come og en iskald hjerne. Åh, oh, oh bekreftelse! Round start, der, ja. Bruke okay. EX-baren. Det er lurt. Jeg liker at GoldenEye vil bruke EX-baren, fordi han... Åh, oh, nei. Nå blir han litt for tøff. Oh. Åh, oh, backdash! Ok, kåler ut backdash. Åh, oh, begge venter på EX-step her. Damn! Igjen! Ja, han tar det safe valget her, GoldenEye. Jeg respekterer det. Stormvessel også. Nå skal det aktiveres her. Begge to roer ned litt nå. Innser alvorlig situasjonen. Traden vinner Stormvessel fordi han får V-trigger. Backjump, jeg liker den opsjonen der. Åh, det der livsfarlig! Og det ok også. Det går bra, ja, men GoldenEye har tre bars og V-trigger. Åh, men! Ja! Stormvessel tar seieren! Jeg gjorde det, det går bra. Gratulerer! Gratulerer! Nice! Damn! Men nå er jeg offisielt ferdig med Street Fighter 5. Nei, slutt da! Damn! Det var en på karrieren for GoldenEye. Det var en sjanse med VT2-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 2